Fiind care lead, nu? Nu fiind care lead. Great. Ja, det er veldig lange oppdrag, skal vi se. Noen som ikke er så lange, men ikke noen som er sånne kjedelige container-skit. Den er stor. Den får vi masse penger for. Hvilken av de skal vi ta? Den får vi mest penger for. Det er basically samme, bare at den der er litt lengre. Tilbudet går ut om ikke lenge, så vi tar den. Yes, jeg håper denne funker. Og så go to... Hvilken by er det? Taxen. Go to... Sånn, der ja. Så må vi bort her. Frakt marketing, og så tar vi den, vet du. Yes. Så håper jeg... Den har sterk nok motor til å dra alt det her. For det er ikke så lett å være sikker på. Ja, men da kan vi kjøre da. Litt lengre oppdrag enn forrige gang. Og større. Ser du? Du får allerede problemer. Den er svær. Nå vet jeg ikke om dere hører hva jeg sier på grunn av motoren, men den er svær, altså. Det er den. Tok ned skiltet der, ja. Lurer på om det kan komme tog fra de her, egentlig. Jeg har aldri sett det. Sånn. Ja. Sånn.
Prøv liksom å tenke på hva som går an å snakke om. Er vi maksgir? Ja, det har vært veldig stille. Stille stream. Kommer ikke på noe å si. Vi kommer jo seriøst ikke over 76 miles per hour. Kanskje vi kommer opp til 80, liksom. Ja, ja. Sånn, oh, herregud, sånn går det nå på American Highway. Da ja, oppi 80. Snart oppi 90 nå. Lurer på om denne kan gå opp i 100. Det er 90. Ser ikke ut som den går noe høyere enn 90. Men det er tung last, så det er bra. Men jeg har nå klart å komme opp i 100 på tung last og tyngre last enn det her med Peterbilt. Så ja. Peterbilt er det beste merket innpå her. Jeg kjører Kenworth nå. Oh. Det er liksom... Ja, der krasjer vi. Vi fikk ikke noe bot da. 93... Herregud. Ja. Tjuefem minutter igjen. Skal vi inn her? Tror jeg skal det. Jeg vet ikke hvorfor, men skulle det. Ok, nå vet jeg hvorfor.
Din jävel. Voilà, crash avait. Yes. Skal vi se, nå er vi fremme, vi skal inn her. Endelig er vi ferdig. Der. Åh.